Har det du skal ha, da? Mm? Hva er det du skal ha? Jeg skal bare egentlig ha hemp og leder, så jeg kan ta til å lage av masse armor og level opp armorsmittingen. Jeg trenger å få 100 gjøre det for å kunne lage en ny bag til deg. Men da trenger jeg mer... 499 rawhide. 202 fiber. Ja, jeg trenger mye, mye mer.
Jeg bare driver på, tror du meg. Jeg er bare tilbake til byen nå, hvertfall, så kan jeg få det der du har. Se hva jeg får ut av dette her, da får jeg forløpet. Snowman.
Det er fiber nå. Masse røggdletter. Hva med korsgleder da? To. Den røggdlederen kan du bruke til å skape deg mer leirdleder da. Ja, men jeg har jo ikke nok til å lage... Ikke nok til å lage... Jeg må vel ha mer tick-hide. Ja. La jeg det her, eller la jeg det fra på den andre byen? Masse furniture her, det har vi jo ikke... Må jo ha et hus å plassere det i. Har du noe fikk hide her i hvert fall, så kan du bruke det. Ja, mer i den her... Brightwood. Nei, la frem. Ja, der er jeg 800. For jeg ser på baggen så trenger du 45 layered leather for å lage én. Så trenger du 135 layered leather for å lage... For å ha nok til å lage de baggene. Han får lagt fra meg nesten alt, da. Det er masse gull. Ikke nok til det. Åtte, sånn. Ja, ikke nok i det hele tatt. Hva er det jeg kan nok få? Vi får se om det er noen som vil ha noe med inn der, da.
Wow, og jeg lagde 60 stykker når jeg fikk nesten 3 leveler i blacksmithing. Nei, den der armor der. Ja. Det er ingen på Amarin. Å, det er en. Wow. Det er en fyr her. Ja. Han skriver til meg. Poppa en ut. Følg med Amron. Her var det ikke min action. Så nå etterspurte Amarin når jeg gikk. Det var jo bare 2 stykker der da. Da må vi liksom være alle sammen. Så ikke heller, kan du ikke se på levelene deres da, men allikevel. Jeg har ikke så innmari lyst til å dø. Litt sånn mer drøtt. Wow, jeg hadde bow! Jeg hadde bow! Jeg trenger veldig mye melder hvis du gidder det, hvertfall. Jeg skal da. Ja. Jeg har hatt litt mer skade på boen min, føler jeg. Ja, men du så jo det var ikke så veldig mange strength power, da. Nei. Da må jeg level opp weaponsmithing også, så jeg kan lage en bedre bow. Engineering, er det. Da kan jeg legge inn at jeg skal være en strength bow. Thank you.
Okay. Yeah. I collect from Alectos to Rundens. What? Hva faen er han da? Hvor er han?